bokserien Den siste historien om Bonnie og Clyde er skrevet av forfatteren Anne Selene Fico. Denne bokserien består av hele 5 bøker og er basert på virkelige historier fra 1930-tallet. Den første boken er på hele 286 sider og omhandler Bonnie og Clyde fram til 31. desember i år 1930. Det hele begynte med at den 15-årige Bonnie Parker giftet seg med den 17-årige barndomsvennen Roy Thornton, som etter en kort stund drar heller ut med bandevinneren og være hjemme med Bonnie. Bonnie går lei av oppførselen til Roy og kaster han ut, hvor etter hun treffer på Clyde Barrow. De blir glad i hverandre nesten med en gang, men gleden varer ikke lenge. For bare noen uker senere blir Clyde tatt og ført inn til avhør av politiet, som mistenker ham for tyveri, innbrudd og ran. Clyde blir satt i fengsel, men Bonnie får smuglet inn en pistol til ham slik at han klarer å rømme. Clyde blir igjen tatt av politiet og får en ny dom på hele 12 år. Hvordan det går og hvordan de blir en av de mest fryktede bandene i USAs historie, får vi lese i denne og de neste bøkene i denne bokserien, som omhandler perioden opp til midten av 1930-tallet. Det blir mye historie, sex, romantikk, sjalusi, kidnapping, drap og ran. Den første boken i denne bokserien er nå lagt ut til salgs, og har en ordinær pris på 399 norske kroner, med en som tilbys nå for kun 367 norske kroner kostnadsfritt tilsendt. Du sparer da 130 norske kroner så lenge tilbudet pågår. Utgiver av boken i bokformat samt e-bokformatet PDF er Missolima Publishing. Den engelske versjonen av denne boken vil bli utgitt i mars 2012. Men du kan forhåndsbestille den fra den lenken vist under denne videoen her på YouTube om du vil. ISBN nummer 1 for den norske boken Metic Perm er 978-616-90783-3-3. Og for PDF-versjonen så er ISBN nummer 978-616-90895-5-1. Du kan kjøpe både boken og PDF-versjonen fra Missolimas hjemmesider, www.missolima.com.